Hej, hjärtligt välkommen till bloggen till vakerløgj.fo og evnen I dag derfor er det sms fra Gode som også bågods eller årgods til tøyen. Hvordan god snakker vi til? Og jeg også begynner vi også stender I bøgen som et lampe. Her stender Bibelen et sera tøyende brev fra Gode og bøynlig skriva til hvem øynstekken okkara. Bibelen lærer at Gud sendte en særstekken bådskap som atlavet her. Høres at brevet var skriva for mange år siden, så det framvis lika tydelig mye som ta det var skriva. Hver drongur og hver jetta øyre vite hva Bibelen sier tøyne. Og hadde det løser så vel Bibelen og atlanda vi Guds året til tøyen. Bibelen, hun skjermet av 36 imiske bøker. Og den første bøken, hun heter første Mosebok. Den sørste bøken, hun heter åpenberingen. Og Bibelen, hun dølt I 2, så cirka. Sånn her. Og den her, denne bøken, han det gamle som heter. Og den større bøken, han om tøyen og Jesus var født, om profetier om Jesus. Vi har sin person, han var den lydja som hette, og det om ta Jesus var føtter og hans herre liv. Kanskje flere enn 36 menn og kvinner har skrivet Bibelene, og gjør den 1600 år. Men det tog meg mye minnes til at hese førstene de skriver bøynløs stort eller lødt av Gode. Og Gode har store tusen de skriver år 4 år. Og det her Gud styrer år for år, det var også kallet innblassing eller inspiration. Det vil faktisk si at Gud har bøynløs avvirkning til som er skrivet. Og det akkurat som det du skriver på Facebook eller sms, så det som du skriver, det var bøynløs, altså knøttene og stavene, det var bøynløs større at du som du ikke sier. Så du styrer år for år hva du skriver. Og det akkurat det samme til Gud lett Bibelen skrive, så står det år for år 100% at han ikke skriver gjennom Bibelen. Og det er viktig at vi minnes til det at Bibelen 100% inspirasjon fra Gode og ikke et år som Gud ikke yngste at skrive. Bibelen har også røpt årgods, og det er når vi inndelig vippvak som du ikke forteller oss for det, så forteller du dem oss, og det 20 år. Og det er akkurat det samme at Gud skriver Bibelen. Hun har et endamål, akkurat som et sms, eller da du forteller en hending, så det et endamål, så sier årgods et endamål. Og et endamål som nekst større. Og Bibelen til Guds personlige år eller sms til tøyen. Det hans brev til tøyen. Og to som meddekker Gud, han ikke forteller deg noe ser tøyninger mye. Han ikke forteller deg hvordan jeg kan elske deg. Han ikke forteller deg om sin son, om sin Jesus. Gud, han elsker deg sånn at han lar Bibelen skrive, og han ikke forteller deg sånn at og du skriver en Bibelen, så også viktig også om at jeg vil lese Bibelen, at Bibelen iverflående av Guds hjerte. Gud er sånn at forteller deg at hjertet flyter iver. Heter det etter iverflående, etter utslitet. Så mest til at han leser Bibelen, så ligger Guds kærlighet i 8-4. Og jeg husker om det Gud elsker ham sånn jeg, så jeg vil ikke at komme og kjenne ham, vil ikke komme lese hans ord, ikke lese hans sms. Det tog noen ganger mye øyne vite at Bibelen øyneste brevgods. Det øyneste årgods, øyneste bågods, øyneste åpenberinggods. Og det ingen andre bøk eller nekker annen skriv som kan samarbeides ved Bibelen. Det så løs Gud snakker vi også. Vi gjør noen Bibelene. Og hvordan vi kan snakke vi ham til å gjøre noen bøn. Det virker som samfunnet vi kan ha i Gud til at vi leser Bibelene og ber til Gud. Og da vi leser Bibelene, kommer kjenne over Gud, så kommer Gud å brøyde oss innan vi. Og han kommer å gjøre oss vøker innan vi. Han kommer å brøyde oss hjertet. Og da Gud slipper å brøyde oss hjertet, så slipper han å brøyde oss tankar. Han slipper å brøyde oss ord, han slipper å brøyde oss gjerder. Så at jeg slipper å lykke honom.
I svenska kapitlen och bøkene, som uppenbarelsen, her avværer god imot til å legge nekka trekk bøkene, eller tekka nekka fra bøkene. God, han tek det så alvorlig, og det akkurat som at hun skriver et brev, og akkurat hitje onker av årene ur breven, eller lagt akkurat trekk. Så det ikke tøyt brev langer, ikke tøylig år langer, tøy det så alvorsamt for gode, da han skriver bøkene at det hans år, og ikke nekka trekk til å teka nekka av. Så viktigt att vi läser Bibeln, att vi läser som en hold, vi söker den som allt år Guds. Och att sms kan verka väldigt lätt att läsa, det är väldigt tjockt och nekva suger, så det händer ibland till hon är att möta mittelatlasarna. men hon är länk, men gosse kan vi så gångt och gosse börjar lite. Jag har varit 12 eller 14 år, så började jag läsa Bibeln. Vi tog fri eia at det minste det skulle lese 8 vers kvendt det. Jeg prøver at når jeg leser atlaner, men jeg dachte at det borser ur, og jeg klarer seg ikke vi. Så jeg begynner bare at vi tog fri eia lese atla bøybna, og sett meg fri å lese 8 vers kvendt det. Og så tar jeg over etla 4 eller ikke orska, så leser 8 vers. Og så har jeg det at jeg leser ikke møyre, en aktuell kanske höra kapitel, men det kom genom Bibeln och det var en så stor skickning och jag kunde läsa ferien att läsa genom Bibeln så där det god med så mycket och han släpper bröda mot hjärta, bröda mina tankar, bröda mina gerer och mina år och nu läser jag Bibeln vi är köpt när läser en över så hade jag alla läsarna och vi läsarna och så typ bara mer ting det är som är så underfullt vid Guds ord. Det sender vi i Hebreerbrevet 4:12 at det er livande og det er kraft. Og jeg husker at det passer så vel til. Jeg kan lese det som søvner om matter, og det er nødt ting, og han gjør det livande for meg. Han slipper å brøyte meg. Og han viser meg andre ting som sier til deg. Så er det det jeg skriver. Vi må få brøyte at det er betydeligt, og vi må få brøyte at det er betydeligt tankegångt. Og da jeg lette gå og slippe arbeid med livet, så släpper han att bröda mot hjärsta så det blir ett väckort hjärsta. Och i vanliga är att du läser Bibeln så inte läser nu så väntar för att börja så Gud kan släppa bröda till hjärsta. Ja, det var det för det och vi har en blogg som är verklighets.fa och äntligen följer vi här här. Vi har Instagram och YouTube och Snapchat og Facebook og alla øyda verklighets.fa så endelig for jeg har bare her og fylgja vi kan vi kører ut og veldig fylgja vi på nytt video komme så takk for det. Her stender som er i Svenska kapitlet